Ja, så står vi jo i gang med greia her. Det kommer seg etter hvert. Det gjør det. Det jobber jeg med nå. Skal vi se her. Ja. Sånn. Flyttet litt på det. Ja. Se. Blir det køye her? Ja, hva for foreldrene den ene? Det blir to. Så den skal høyere opp på taket. Den skal stå helt på toppen der. Ja. Kommer oppe der. Så, får litt trykk på den. Se, de kommer seg etter hvert. Ja. Så, du ser litt ute her. Jeg må bøye meg ned. Ja, her blir terrasse. Ja, røde biler. Se der, ja. Ja, trafikken er ikke sunt. Det er sunt, ja. Ja. Det er nok en 25 nå. Minst. Ja. Ja. Over 20. Men det er deilig, da. Ja, det er så deilig, da. Ja. Jo nærmere du kommer, jo bedre blir det, sier de, naboen. Ja. Det er å drive med greier. Ok. Ja, på min plass. Det er siste dagen på festivalen, og det er byfesten. Ja. Sånn, ja. Det blir bra å zoome inn med denne her. Ja. En som bygger den her, kom tak på nå. Ok. Ja. Ja, sånn er det da. Så himmelen jo lyse. Lyse. Så det ingen regn å spore. Nei. Ok. Ja. Og der står vogna derover, og Volvo. Ja, jeg har fått min Volvo. Ja. Og der. Ja. Det er en bra Volvo. 247 modell. Det finnes nok at det ikke er rust på den. Og der er to vanntanker. Ja. Så det er jo greit det her. Vogna, den er jo åkna. Bare lage en vegg der, det går jo fort. Så det går greit. Yes. Sånn er det. Ok, vi kan gå gjennom bussen siden vi har denne videoen. Nå bøyer meg litt her. Sånn. Ja, ja, vi skal lage stabber av de og greie her. Litt av hvert. Vi kronglet akkurat nå. Her er jo badet. Skal bli etter hvert. Så er vi blitt ferdig til å rydde. Piste. Så rydde jeg opp her og hiver alt over ut. Så har jeg gått over. Noen kjekke bord. Salgsbord. Tre stykk. Tøve har jeg der. Vi skal koble tæna, PC-en, det ser greit ut til. Det står jo der, litt gammel opplegg, og så på gassen der. Sånn, det ser ikke så gærlig ut. Det må være flere sånt da. Men da, her er det hva det var før i hvert fall. Ja. Sånn. Må se. Den kule kjørebrassen. Ja. Ja.
Det er for deilig, du, hele tiden, du. Ja, du. Ja, det var cool, da. Alla. Det betyr noe, jeg sier over. Jeg bare tar den her, jeg henger der hele tiden. Ja, sånn er det. Det er litt rot her nå. Det blir opprydd og skapt plass og plasseringer. Og bla, bla, bla. Ja. Det er to mørkt han står der. Det gjør han bare. Gode kål. Ja, han snakker de også. Ja. Han skammer nå. Jo, det er jo litt av hvert. Vet du, nå skal jeg flage der. Ja. Det hjelper ikke det, der. Ja, ikke ser du meg der. Sånn. Er det kult? Hæ? Hæ? Åh. Ok. Ja. Og da er hverdagsnissene, de er brune, hvite, ja. Da er de tørre også. Jeg har flere inne, og de kommer ut etter hvert. Ja, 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 men da har jeg laget en film i dag også, faktisk. Det var ikke meningen da, men. Men nå er det jo. Var det vel en mening med det? Gå ikke over veien, nei. Må ikke til. Nei, det er helt riktig. 37 sitteplasser. Ja. 15 ståplasser. Det er ikke verst. Ok. Bak der er hønene. Jeg vet ikke hva de holder på med i dag. Det er hønene holder på gale hele tiden. De har blitt så store nå, de hønene. Jeg tror det var rett før. Jeg hadde håpet på at de hadde fått noe egg, men nå ser jeg ingenting her nå. Ja, så. Høst, ja, så ser du selv her. Ja, nå har jeg spilt hver dag nesten på plater her. Så, jordfrøse her ved gau. Ja, jordfrøse-laget. Hva er jordfrøse-laget? Jeg med, jeg vet jo. Så jeg koser oss med. Ja, hvor mange er med der? En. Ja, hvem er det? Mæ. Gjør du med? Ja da. Mæ. Så du det? Mæ. Mæ. Ok. Ja. Og det er også noe flau. Ja, og der. Ja. Se, men det er flau nå. Og sykkel også. Triller bare. Jeg tynner, men det må jeg vaske, for den har vi hatt som dess. Så, sånn er det. Kjørbusser er på nå, men jeg skal få en ut sånn. Jeg skilte oppe. Sånn er med lys i. Bokstaver og sånn, digitalt opplegg. Det er mye kulere. Yes, det var da. Det var alt skrotet. Kjørevann, traktor. Ja. Gjøre. Åh, det er sånn litt innlykk her. Det har vært inngang her før. Ja. Så ser vi bare fine dagen resten av dagen. Til dere. En god og sunn dag og sånn. Så ser vi hva som skjer. Kan lage noen sånne små videoer sånn av og til. Ja, god søndag. Hei da.